Ok, da er vi her. Alven står der, klar, vet du. Hvis jeg husker riktig, så starter jeg med en sånn... Vident, tror jeg det heter. Det er en sånn ekornamorslag. Ok, vi prøver igjen. Alright, you ready for a battle, Tom? Yes. I want my rematch. Excellent, you ready to write Mabostiffs? Oh, woof, woof, woof. Yep, Mabostiff says he's ready. Det er samme greiene som vi hadde sist. You're battling with him, ja, bla bla bla. Det er samme greiene du sa sist. Bare start kampen. Just go, go, go! Det er kul den sangen hvor vi slåss mot han, ass. Start med det ekornet, vet du. Da starter vi med en hammer arm. Som kommer til å bli two-shot, men vi mister vel litt speed. Håper at ikke du har noe... Åh, så er det earthquake-greiene, det glemte jeg. Men det gjør ikke like mye skade nå. Men er du raskere nå, kanskje? Neida. Hammer arm for you, bye-bye. I have returned to beat you, Arven. Old Scroll, det er den der, og den er ground og grass. Så jeg regner med at Flamethrower burde være super effektivt, men da har den sikkert noe Earthquake eller noe som kommer til å gjøre vondt på meg også. Så vi får bare være forsiktig. Kan muligens ta en Fire Blast også. Jeg håper at en Flamethrower skal være nok. Nei, så er du raskere. Der ja. Det er liksom, det virker som. Er det abilityen til Toadscroll, at han angriper alltid første gangen, og så resten så angriper han ikke først, holdt jeg på å si? Jeg kan ikke det er en ability som han har, men... Ok, Garnacle, og hva var det for noe igjen da? Var det... Garnacle, dette er det den jeg har, er det den? Er det den? Eller hva heter den? Er det den som heter Garnacle? Det er det. Nå har jeg ikke noen vann-Pokémon, da. Men da er jo fighting super effektivt, så vi kan bytte tilbake til Mateus. Prøver det. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg hadde en... Sist gang, i hvert fall, så hadde jeg en liten følelse på at Garnacle var... var den der... en sånn flamme-Pokémon. Muligens den jeg brukte i... det var Earthquake også, selvfølgelig. Ja, Turret Squeak i stedet. Den ene steinpokémon jeg brukte i... Nei, flammepokémon jeg brukte i... Pokémon Sword. Playthrough mitt. Jeg setter opp en Stealth Rock AOE, ja. Det var ikke så dumt. Jeg prøver Hammer Arm da, bare for å se om det gjør litt mer skade. Nei, det gjør like mye skade som Earthquake. Body Press. Ja. Bra jobba, Mateus. You did good. Se, ja, da kjører vi på med Ågot. Skal jeg prøve på denne Power Whip-movet? Så, kan jeg sjekke det? Er den faktisk sånn at den angriper alltid? Ja, ikke sant? The Pokemon will always act more slowly when using status moves. But these moves will be unimpeded by the ability of the target.
act more slowly when using status moves. Så status moves er altså Thunderbolt og liksom sånn special But. Greier da, tydeligvis. Ja, det prøves på en Power Whip. han ble piska. Kult. Aldri sett det movie der før, så det var moro. Icicle Cash? Crash? I 5. Ice Beam, gjør 90. The user attacks by crashing large icicle into the target. This may also make the target... Jeg beholder hele Ice Beam, jeg. Så kan vi se etter hvert om vi bytter. Sko William, det var den der blomster-Pokémon, var det ikke det? Sko William, ja, var det ikke det, ja? Eller har den annen... Jeg vet ikke helt om det var de. Jeg tror vi skal bytte til Pokke i hvert fall, for jeg tror det er det. Ja, det er den, ja. Hadde det for meg at det var en annen Pokémon, ja, men det var det ikke. Der, ja, nice. Jab. Den gjør veldig vondt, den der Stealth Rocken. Jeg sier det hver gang, men den gjør det, altså. Twister. Takke til og godt. Kjører vi på med enda en Power Whip. Jeg kunne også ha byttet til Pernille for så vidt, men... Prøver også godt. Ok, nice, nice. Og det er vel noe, den angriper flere ganger, så det, ja, ha det bra. Jeg tror det er opp til 5 ganger, ja, som det kan treffe. Det er vel, da er det et ganske bra move, ass. Bare en Pokémon igjen nå, eller? Det er Mabustiff, vet du. Skal bare sjekke... Ok, jeg får ikke sjekke hva som er super effektivt her, men... Da holder Pernille inne. Jeg tror vi har Close Combat som kommer til å gjøre greit med skade. Jeg tror bare vi må kjøre på med Close Combat, egentlig. Kommer til å Terrestrialize, og det kunne jeg for så vidt ha gjort. Det glemte jeg, men ja. Nice, nice. Se om vi overlever et move av han her, da. Neida, det gjør vi ikke. Men jeg trenger bare å få inn ett move til, så tror jeg vi har det. Prøv med Vroom Vroom, da. Med en spin-out, kanskje. En gunk-shot. Da er det en spin-out, vi. Wow! Jeg har ikke sett den move før, det var kult. Nei, vet du. Da fikk vi revansj på Arven. Veldig deilig. Bam-ba-dem, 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 bam-ba-dem. We were so close, Mabustiff. So close, but time, thanks. Thanks, little buddy. Så kall meg little buddy. Det er vel det jeg har reagert på tidligere, at han kaller meg little buddy.
Bang! This is the strength of someone who could take down those Titan Pokemon, huh? Yeah, much as I hate to admit it, I don't think we're gonna need some more support. Pokemon in Area Zero are super strong, and there are all sorts of weird machines there too. I'd say we need at least two more people, somebody in the champion rank levels skills, and somebody who can deal with crazy tech. Am I Penny in the Mona? Mona? Student council girl? Yeah, she'd be perfect for the job, but I doubt she'd give us the time of day unless one of us was on her level, as in champion rank level. Så vi må mest sannsynlig beseire Elite 4 da, eller Pokémon-ligan, før vi kan gjøre det da. Virker som det her er noen postgame-greier som vi setter opp til, og det er helt greit. But, well, we've gotta do what we gotta do. Whoever you think could be a help, just try getting in good with them. We'll see if we can get team together, get in touch if you make progress, I'll do the same. Alright. Path of Legends. Complete. Very nice. Og det er den første greia som har stått complete, egentlig, så da er det bare, som sagt, Pokémon-ligaen igjen, og det siste vi må gjøre på den der base-greiene. Det er kult. Heala du Pokémon min etterpå? Det gjorde du, ja. Nice. Jeg har kjempet mot deg. Ja, ja. Jeg har tatt også og kjempet mot et par trenere her når jeg har grindet litt rane, både for å få litt XP og for å få litt money. Jeg tror jeg var flink til å ta trenerene i starten her når jeg spilte der. Så ja, jeg tror egentlig vi bare, nå er det ikke natt da. Jeg regner med at det måtte være det for at jeg kunne kjempe mot come to Academy in the dark of night for a battle against Cassiopeia in the schoolyard, ja. Rett og slett, jeg setter en sånn destination-greie der, så jeg har det, og så er det Pokémon-ligaen der som jeg tenkte jeg skulle ta etterpå da. Men frem til det blir mørkt, er det noe jeg kan gjøre for at det blir mørkt? Da, mens vi venter på at det skal bli mørkt, så stikker jeg bort for å se hva det greiene der er, om det er noe raid her, eller jeg vet ikke hva det er for noe. I hvert fall en sånn skummelt symbol som blinker i hvert fall. Nå en sted her. Det er hvilken retning skal jeg gå i, holdt jeg på å si. Jeg burde egentlig... sette en destination. Det tror jeg vi gjør. Jeg er på vei dit i hvert fall. Det er to stykker der over, faktisk. Hva er det det vil si? Kanskje det er... Nei, jeg vet ikke. Kanskje det er en masse Pokémon som spawner, at det er den der... Husker jeg ikke hva det heter for noe, men... Det er ikke raid, men... Ja. I hvert fall at det skal være her. Find the Outbreak, ja. Det er det det heter. Ok, så det er masse... Magnetons, tror jeg. Jeg har ikke Magneton, jeg har bare Magnemite, så... Vi kan se om vi klarer å fange denne. Vet ikke hva som... Jeg har noen moves som ikke kommer til killen, da. Der, ja. Nice. Ash Cannon, du! Da gjør vi litt sånne ting frem til det blir mørkt, i hvert fall. Nice, nice. Vi her er Magneton. Det er egentlig bare for å få på Pokédexen. Jeg har som sagt Magnemite, så... Jeg vil egentlig ta en opprydning i den boksen min der, men gjort det gitt. Jeg regner ikke noe kallende av det heller, for jeg kommer mest sannsynlig bare til å fjerne den, det er på å si. Men jeg kan ta og sende ut Rocky. Vi får vel litt grann XP for å gjøre det her. Der har vi Beartick. Jeg har Shiny-versjonen. Ja, stemmer. Jeg fanget også en Shiny Sneasel. Det jeg grindet, det glemte jeg å nevne. Og det var... Det var moro. Det virker som det er en Outbreak på Magnetons her.
ikke så veldig mye XP å gjøre det greiene her, så... Som sagt, jeg må vente til det blir mørkt, så... Da gjør jeg det frem til det. Pokémon som sover. Det var Magneton det også. Hva skjer hvis jeg header bort dit nå? Er det ingen der, liksom? Det er jo bra med disse outbreaksa da, for da, det er vel det folk bruker til å prøve å finne shinies, for da fortsetter det egentlig bare å spåne masse Magnetons rundt her, hvis ikke jeg tar helt feil. Og det er jo det folk driver og livestreamer og holder på med, alt jeg på å si, bare sitter og venter rundt med sånne Pokémon og håper på en shiny. Et eller annet sted på kartet når det blir mørkt, liksom. At det er lyst nå, i hvert fall. Det ser vi jo. Det er faktisk enda at jeg tar og så klipper det her bort, bare så dere slipper å se det egentlig. For nå løper jeg egentlig bare rundt for å samle litt ekstra XP, eller bare get og go, egentlig. Så, vet du hva? Jeg tror vi gjør det. Vi tar og klipper det her bort, så slipper dere å se på det. Så når jeg kommer tilbake, så er det da mørkt, slash kvelden, slash natt, holdt jeg på å si. Og så skal vi da kjempe mot Cassiopeia. Cassiopeia er vel kanskje han der... er vel egentlig han... rektoren, det, måtte jeg på å si, for skolen. Ja, uansett, vi tar og kutter her, så kommer vi tilbake når det er mørkt, og vi skal slåss mot Cassiopeia. Så, ja. Yeah. Okay, da er vi tilbake. Kjøpt litt nye klær, nye sko, nye handsker og nye lue, tenkte jeg. Det her, og jeg har grindet litt grann, for å prøve å få tida til å gå litt grann, levele opp litt grann, men det blir jo aldri fuckings kveld, så jeg tar heller bare prøver å gå opp til det punktet som det står på kartet her, og så satser vi på at vi kan sette vårs til, holdt på å si natt eller kveld, holdt jeg på å si, for at, ja, det blir jo aldri kveld. I hvert fall veldig lang tid, så prøv bare å gå opp her, så ser vi hva som skjer. Jeg står den i hvert fall. Ja, Tom. Director Clavel. Commander name's Clive, remember? Actually, no, it's time for me to bring this little performance to an end. Allow me to reveal my true identity. Oh my god! I do apologize for deceiving you with my disguise. Ja, det var jo veldig... Ingen som skjønte at det var deg. In truth, the boy you knew as Clive was none other than the director of Uva Academy. Mr. Clavel. No way! I already knew that. What? But my disguise was perfect. Although, now that I think about it, I did neglect to keep up my youthful act on a few occasions. That must have been what gave me away. Ah, sure. Regardless, there is still one more astonishing truth I must reveal to you. The true identity of Cassiopeia, the big boss of Team Star, was me all along. That's impossible. For real? Honest to goodness. When you heard Cassiopeia over the phone, that was actually a... pre-recorded voice. I pulled it off using, you know, one of those high-tech gizmos. So yes, it was very clever. So Master Tom, now you know I'm the big boss. That means there is just one thing left to do. Face me in one final showdown to decide it all. Vi bare hopper rett inn i det. Ja, det ser ut til det. Rektor Clavel. Start med en orango... Orangu et eller annet. Hvis det kan ikke starte med en gang, men I'm Cassiopeia of Team Star. With this battle, I finally bring Operation Starfall to an end. Nå ble det plutselig litt sånn solnedgang her, så det passer jo veldig bra. Jeg bare tar en Fire Blast, ja, for jeg tror ikke jeg har noe som er super effektivt mot den, men Fire Blast burde gjøre greit med damage. Bare bruker Reflect, som gjør physical moves. Det er like bra, da tar vi en flamethrower, håper det er nok til å avslutte den, det er den, vet du. Jeg trodde det var en type grassbåkmann egentlig, men tydeligvis ikke.
Poltergeist, det høres ut som noe ghost shit. Har jeg også crunch med... men ghost er også... Vet du hva, vi beholder... Rocky inne. Å, det er den tekoppen, ja! Det er vel, det må jo være ghost, så da må jo ghost være supereffektivt. Fikk det en ghost eller dark? Ja da, nice. Fucking tekopp fra Beauty and the Beast. Houndoom? Er det en vanlig Houndoom nå, eller kommer det til å være en Houndoom som har et annet utseende fordi det er en... For det er fra denne generasjonen, og til denne regionen. Du må sikkert ha et eget utseende, holdt jeg på å si. Da endrer de vel navn også, så det er kanskje ikke det. Neida, det er en vanlig Houndoom. De endrer navn også på de versjonene hvis de skal være annerledes, holdt jeg på å si. Snow. Veldig deilig at ikke det var så jækla lys lenger da, at det var litt mer sånn solnedgang ettermiddagslys. Er det til snow? Ja, det var det jeg var redd for, at vi bomma med Fireblasten nå. Aurora Veil. Okay. Det gjorde at de ble sterkere mot physical og special moves, ja. Du, der var uansett, så du satt vel teamet ditt opp for noe, kanskje? Jeg vet ikke. Amoongus, hva er det for noe, da? Vet du hva? Rocky, hør på. Vet ikke hva det der er for noe igjen. Ja, det er soppen. Soppen var det. Det var selvfølgelig soppen. Nå tør jeg ikke ta flere Fireblast, for jeg er redd for at de skal bombe. To flamethrowers kommer til å holde. Bruker toxic, ja. Quavel? Hva i huleste er det for noe? Quavel? Er det den der utviklingen til Hooper i det spillet her? Altså Quagsire, liksom? Jeg har lyst til å si at det er det, så jeg sender ut Ågot for å bruke Grassmove. Men jeg vet ikke. I think that I, Cassiopeia, would be backed into a corner like this. Ok, nei, det var ikke den jeg trodde. Men det er en vannpokémon da. Jævla, den dansa! Det stemmer, det er den eneste på siden av de starterne som ikke ble valgt. Jeg valgte jo Crocky, holdt jeg på siden, og så valgte hun der Nomena, valgte den der grass... på siden mascara. Maskerade-greiene. Katten, måtte jeg på si, og så tok han her den anden som ingen av oss valgte da, og trente opp den turist da. Ok, men den må jo være svak mot svak mot grasset og torden, måtte jeg på si, så vi tar jo Terrestrialize, for det kommer han sikkert til å gjøre også, og så Power Whip. Very well, it seems I shall have to terrestrialize my Pokémon. Jævla, den dansa!
Det var ikke noe kul ellers, så jeg er glad jeg ikke valgte den. Jeg pisker det. Pow, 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 pow. Å, oh, dæven, ja, det gjør vondt. Da er du sikkert plutselig... Jeg tror ikke jeg er raskere enn han nå. Jo da. Virket som det var noen ganger som vi ikke var raskere, og noen ganger som jeg er raskere. Men ja, vi klarte det. Det er det viktigste. Very nice. How strong you have grown. You arrived at your destination. Well now, Master Tom, it seems you have grown quite splendidly over the course of your treasure hunt. And here, once again, I must apologize, I am not actually Cassiopeia. Though Clive and myself being the same person was no lie, mind you. Cassiopeia's true identity means remains hidden, but I believe I can hazard a guess as to who they may be. This is why I sought to spare you from having to confront them in battle. Their sorrows should not be yours to bear. However, Cassiopeia has settled on a course of action and is determined to see it through. Do not imagine any ordinary student could hope to stand against them and win. So I challenged you to a battle to test your skill. If you had lost, it would have fallen to me to bring down Cassiopeia, such as my resolve, but it turns out you are as strong as you are kind. If anyone has a chance at saving that poor child, it is surely you. As an indicator, educator, it shames me to burden one of my students with such a task, but please defeat Cassiopeia, take on the big boss of Team Star and win. Yes, sir. Thank you. From the bottom of my heart, I leave this in your hands. I'm you there. What do you think you're doing? You know that, this time, please, a pleasure to meet you. See you. No pleasure at all, Mr. Clavel. I come here to investigate reports of an illicit battle on school grounds. What do I find? Why, the director of the academy himself, facing off against one of our students, no less. What were you thinking? Ah, no, if I could just explain, you see, it is a rather sad tale. Oh, spare me, you excuse reek worse than a stunkies behind? Stunkies behind? Remember the big boss asked us to meet them in the schoolyard after dark? Yep, I'm counting on you, Master Tom. To write a letter of apology to the students and faculty at once. And I'll be reporting this to the chairwoman of the school board, and make no mistake. Good gracious, no, anything but that, I implore you. Ja, det er sant. Det er nå det står After Dark, kanskje. Jeg vet ikke om Pokémon mine ble healet, det ble de. Ok, ja, men... ikke sant, ok. Altså, After Dark... Er det fortsatt her ute liksom, eller kan vi gå, eller er det inne? Ja.